Det jeg prøvde å si var takk for at du klarte å overtale faren min. Åh, klart det! Ikke tenk på det. Det er det man har venner til. Å holde hverandre tett og lukte den nydelige eimen av parfyme. Nei, det er teknopiraten, superskurken som stjeler teknologi. Ta det rolig, venner. Vi har situasjonen under kontroll. Kjære passasjerer, de forente helter er her for å beskytte dere. Uncanny Valley, den første androide-superhelten med kunstig intelligens laget av Majestia. Det betyr... De amerikanske superheltene, hvordan vi gjør det i Frankrike. Teknopiraten, du er arrestert. Se og lær. Det var nok bråk for deg. Ble du skadet, vennen min? Jeg er i optimal tilstand, mor. La meg ønske dere velkommen til USA. Nyt oppholdet deres. Nå er det ugletid! Hoho! Hoho! For mer som dette, følg med på Disney Channel!